Vi kan egentlig godt begynne. Det var fint at dere klappte. Takk for det. Velkommen til den faglitterære foreningen. Dette er det tiende min metodearrangementet, og det aller siste. Og det har vært utrolig givende å jobbe med min metode. De fra scenen har vært så spesifikke på skriving, og de i salen har vært så lydhøre og lyttet så andektig. Det har vært utrolig flott å være med på dette her. Derfor jeg veldig glad for at jeg kan si at det blir bok av min metode. Jeg har funnet en god medredaktør i Hans Petter Blad, og rundt påsketiden neste år så blir det min metodebok på Cappelen Damm. Men aller først så er det Agnes Ravatn. Agnes Ravatn debuterte i 2007, og hun har gitt ut 6 essaysamlinger. Essaysjangeren kan være litt sånn smal og sær, kanskje, men ikke når Agnes Ravatn skriver. Essaybøkene hennes treffer virkelig alle mulige typer lesere og er folkelesning. Det aner meg at det har noe med humoren hans å gjøre, og derfor er også dette temaen i kveld, essay og humor. Marte Michelet er samtalestyrer. Hun er journalist og sakprosaforfatter. De kommer til å snakke sammen i en god time. Det blir ikke noe pause, så er dere informert om det. Jeg heter Kristine Isaksen og jobber her i foreningen. Og nå gir jeg ordet til Marte Michelet. Er den på? Hører dere? Så bra. Og dette har jeg gledet meg til skikkelig lenge, faktisk. Det ble jo avlyst i vår også, så jeg har fått enda lenger tid til å gå og glede meg. Og grunnen til at det ble avlyst, det var jo at du har hatt kreft. Vi må bare begynne der. Fordi jeg vet at forsamlingen er opptatt av det og lurer på hvordan du har det. Takk som spør. Jeg har det veldig bra. Jeg er frisk, i den grad en på en måte kan si at den er frisk. Og sa til deg når vi møttes nå at jeg har det, altså, jeg har det som før, bare bedre. Og så sa du, ja, er det sant? Og så tenkte jeg, ja, er det egentlig sant? Det hører så veldig flott ut at det er sånn, en sånn alvorlig sykdom og opplevelse gjør at den kommer ut på andre siden og med nye innsikter og en er flinkere til å verdsette det en har. Men det er å ta litt for mye. Du har det ikke bedre nå enn før. Jo, jeg har det jeg har det bedre, men jeg er ikke flink nok til å verdsette det likevel, synes jeg. Men kanskje ikke dette det skal handle om. Men jeg er jo opptatt av, eller jeg har jo skrevet en bok som kom omtrent i dag, som blant annet handler om stoisisme, altså de gamle stoikerne, og de er jo ekstremt opptatt av det å holde fast på hvert sekund av livet, og en skal trene seg opp til å verdsette livet ved å tenke seg at en ligger på sitt eget dødsleie og tenker tilbake og for å mane fram det der, hva angrer jeg på? Det skal komme tydelig fram hva slags endringer en bør gjøre i livet sitt ved å tenke på som sett fra dødsleie og sånn da. Og når en er syk, og det er en sånn, alt er litt, i hvert fall i en periode, utkjent, så fikk jo jeg den sånn, anledningen til å nesten ikke bare tenke med, altså det dødsleie kom jo på en måte litt mer enn et tankeeksperiment. Og da må jeg si at jeg kom ikke på så veldig masse jeg ville gjort annerledes. Så tusen takk for meg og velheim. Men i den boka som kommer nå da, til uka, som heter Stoisk uro, så siterer du en av disse stoikerne om døden. Dette er altså skrevet på hans dødsdag,
Da skriver han et brev til sin gode venn. Dette Epikur. Dette Epikur, eller det Laertius? Eller Idomeneus? Det han som siterer Epikur. Det han som siterer, ok, de siterer Epikur. På Epikurs dødsdag skrev han dette brevet. Skriver du? Så i den grad det sant da. Og ja, det skal være det. Mye omsetning. Okay. Jeg skriver dette til deg på en lykkelig dag, som ellers også den siste dagen i livet mitt. Jeg har nemlig blitt råket av en svært smertefull manglende evne til å late vattnet, og dessuten dysenteri så kraftig at ingenting kan gjøre lidingene mine større. Men mitt muntre sinn, som kommer av tanke på alle de logiske funderingene mine, en motvekt mot disse plagene. Og så din kommentar, slik skal det gjøres. Speiler dette liksom den holdningen du har hatt konfrontert med din egen mulige snarlige død, som hun altså i hvert fall foreløpig friskmeldt fra? Ja, ja, veldig å merke. Nei, jeg synes jo faktisk at Epikur tar veldig lett på sin egen lidelse. Og stoikerne var om mulig enda mer sånn lettsindige når det gjaldt. Altså, de var jo ekstremt opptatt av døden, fordi de var veldig opptatt av livet, og få mest mulig ut av livet. Men det var jo også sånn at hvis en opplevde noe forferdelig, altså du har jo dette med å være en stoiker er jo på en måte at alt bare preller av på deg. Så sånn som Seneca for eksempel skriver at ja, hvis du mister et barn da, så skal du ikke tenke at å, så trist, jeg mister et barn. Du skal tenke ja, ja, det ble gitt tilbake. Jeg fikk det, men nå ble det gitt tilbake. Og det synes jeg jo er veldig urimelig å skulle tenke det om det verste som kan skje. Så jeg tror nok at både stoikerne og Epikur bærer vel litt preg av å leve i tidsalder som var mer kaotisk enn våre. Altså, tyranni og despoter over en låg sko og veldig ustabile forhold. Også. Sånn at det var ingenting som var utkjent. Mens i dag så er det en del det som de ber oss om å på en måte bare godta. Det er ikke sånn som en skal godta da. Tema for i kveld er jo liksom hva som, hvordan man skriver morsomt. Hvordan man får til det som på en måte er det aller vanskeligste av alt, nemlig å skrive sånn at folk ler av det. Og du er jo best på det. Og et eksempel til er jo fra den som ikke er kommet enda, men som jeg har fått lese, hvor du, som er sånn klassisk Ravatn, synes jeg da. Hvor du begynner å forklare, du skal forklare hvorfor du bryr deg om filosofi. Og da skriver du følgende. Det første en filosofiinteressert ung kvinne merker seg, det er jo at Epikur et navn som egner seg godt til å nynne Melodi Grand Prix-klassikere her på. Litt stille for seg selv. Epikur, Epikur, gudene skal vite at du aldri blir en Epikur. Du har også en annen variant som Epikur, Epikai, alla titta på meg der jeg går. Men og dette, det ikke dette en slags kjerne i det som gjør deg så immargial? At du har en sånn liksom helt ekstrem uarbødighet overfor et hvilket som helst tema. Andre som liksom skal skrive om stoikerne, tenker de som sprang derfra til brødrene Harris, eller hva de heter, liksom, og deres gyllene sko, så langt. Hvordan våger du på en måte? Og to, hvordan kommer du på det? Hvordan oppstår den koblingen i hjernen din? Du sier jo at det skjer helt spontant da. Slik har det høyst ut inni hovedet mitt noen veker nå. Med sånne forskjellige varianter av Melodi Grand Prix-klassikere. Er det bare sånn hjernen din fungerer? Ja, det er det nok. Men de tekstene som du leser utdrag fra, bærer jo også preg av at jeg var
yngre och mer uarbetig. Och jag var liksom ingen I motsättning till idag. Och jag hade väldigt lite att bevisa och jag var väldigt drevet av skrivelust och jag tror jag på den tiden alltså alla sakprosaböckerna mina har först stått på tryck I dag och tid. Och jag tror inte jag jag vet inte om jag hade skrivit böcker om det inte var för dag och tid nästan för jag alltså det har varit ett otroligt fruktbart samarbete alltså jag har fått full friheter och jag har fått ja och full frihet och tulla och men det var också där det började var det inte det med att du och en väninna bodde I Bergen och där och så hade det en blogg som handlade kjempemye om dag och tid. Ja. Vi hade väldigt vi var väldigt upptagna av dag och tid. Länge för jag började jobba där. Men det må ju vara sån de upptagade. Det är någon som Ja, det någon på dag och tid satt och googlade sig själv. Rätt och slett. Men som jag hade ett stort och folkrikt dag och tid tankeunivers som jag gick liksom gick runt I Bergen och sån Åh, jag lurer på vad Ottar Fyllingsnes ser på nå liksom. Men det var det väldigt kosligt att tänka på att det var det två jenter på 22 gick runt och snackade om. Men så dag och tid har varit viktig och där har jag aldrig fått besked om att nå må du skärpa dig. Men jag tror också att 30-40% av det jeg skrev I dag og tid ble skrevet I bakrus. Jeg trodde at det å være journalist I Oslo, da måtte en liksom være Arve Solstad og sitte og drikke øl og ta frostagrepet på alle som gikk forbi. Og, så jeg drakk når jeg jobbet som journalist. Men jeg sluttet med det etter hvert da. Og nå har du jo gjort liksom, det store spranget tilbake til Vestlandet. Ja. Og til liksom, det stille, koselige livet. Rett ved siden av Einar Økland som ja. Som denne boka handler mye om da Væra en skandale som kom I 2015. Nei, ja, 17 faktisk, ja. Så nå driver du ikke med sånn fyll og hor livsstil lenger? Veldig lite faktisk. Hvordan det livet? Nei, så jeg jo ikke morsom lenger. Nei. Det kan vi jo Nei, men altså så det det jeg tror jeg har til en viss grad mistet litt da, uten at det gjør så veldig mye det den der jeg ser at det jeg skrev før var veldig ja, uerbødig og friskt og veldig knyttet til egentlig det som var min metode som var å før hver tekst ha en lang ja-fase I den forstand at jeg kunne skrive ut nesten hele skrivebøker bare til en tekst altså til en tekst jeg skulle skrive og, med ja, fri assosiasjon altså alle slags tanker og assosiasjoner effekt til det som jeg skulle skrive til og researchen jeg gjorde og Og så et ganske tidkrevende arbeid med å smalne det, altså stryke og stryke og stryke og stryke. Veldig ineffektiv måte å jobbe på, men også altså, når en ikke begynner på teksten med en gang, men bare skriver rundt teksten, så kommer teksten etter hvert og Og det blir, og en synes ikke det så nøye det en skriver, og det veldig viktig. Det skal ikke være så nøye. Det jeg får mye erfaring at det da det blir en annerledes tekst enn en hadde trodd på forhånd. Og det blir det alltid. Det blir jeg har alltid en forestilling om hva slags tekst det skal bli, til jeg begynner å skrive, og da blir det noe helt annet. Så det å gjøre et... langvarig
sånn, det jo en form for brainstorming da, rett og slett. Men og I den fasen så bruker du alltid penn og papir. Ja, jeg gjorde I hvert fall det I starten, og så sluttet jeg litt med det, og så merket jeg at det begynte å bli kjedelig å skrive. Altså, fordi jeg hoppet over den der lange og morsomme I det boblingsfasen som også gjorde at jeg angrep stoffet på for meg og helt uventet måter men aldri vore noen mål for meg å skrive liksom helt sånn tullete om skikkelige ting men jeg ville gjerne skrive om skikkelige ting som jeg selv kunne forstå. Det en del av det som jeg har skrevet I dag og tid som ikke har kommet på trykk. Faktisk en del som ikke har kommet på trykk I bokformen. Men, som egentlig var prosjekt, altså den filosofiboken som den nyeste, den var også sånn at, at jeg, det startet med at jeg ønsket å vet, eller, lese mer filosofi, men jeg ville også forstå det. Etter den filosofiserien så startet jeg en serie om politikk fordi jeg ville forstå det og da jeg så I øyekroken at Hege Ulstein der hallo okay. for da innkalte du henne som din veileder ja, jeg, på en måte jeg fikk en da inkognit altså en, det var en utkjent mentor som ga meg oppgaver I denne veldig lange og veldig kjekke serien om politikk for at så jeg måtte lage statsbudsjett og masse annet slukka branner I, på partikontoret og sånne masse. Men så det å lære om ting ikke bare skrive som om jeg forstår noe men altså gjør det personlig da og gjør det interessant for meg selv då är det som regel intressant för någon annan också. När jag har låg självtillit för jag syns att politik är vanskelig, så är det ju väldigt ofta för de journalisten också heller inte helt förstår det och bara refererar något som han eller hon har läst en annan plats. Så Du liksom, du har drevet av en reell nysgjerrighet. Ja, ja. På filosofene, for eksempel. Ja, for det jo tungt og ofte veldig, altså, det tungt og kjedelig og veldig unødvendig teoretisk og unødvendig filosofisk å lese filosofi. Så jeg ville gjøre det forståelig for meg selv. Og så var du ikke sånn, du var ikke sånn kjempeflink til å være student når du var student. Du har en kjempegod beskrivelse av det I den her så I stillstand I din sivilisasjonskritikk på lågt nivå. Om hvordan du, når du gikk inn på universitet, så, var det, så ville du først og fremst vise de andre medstudentene dine hvor fantastisk og selvsagt autodidakt du var. Det var liksom det viktigste. Det var jo kjempevanskelig, for jeg ville vise studentene, de andre studentene, at jeg ikke var der. Ja. Jeg ville vise dem at jeg ikke var på forelesingene, for jeg trengte ikke det. Men det var jo utrolig vanskelig, siden jeg da ikke var der. Ikke var der. Og dermed ble ikke de påmint om at jeg manglet. Så det var veldig vanskelig balansegang akkurat det der. Men og Exfil var det siste jeg tok på universitetet. Det måtte jeg ta til slutt for å, på en måte, for å komme meg ut derifra. Og det var... og jeg var utrolig I håpen og bare, herregud, jeg har lest filosofi før jeg var 20 år gammel ståke tror dette noe stort og viktig liksom jeg vet at det bare tull Nei, men en annen av dine metoder jo at du på en måte plasserer deg selv ut ikke sant? Det jo en slags journalistisk metode som også din metode at du drar et av dine mest kjente tekststykker når du drar til Ålesund og setter deg på en kafé hele dagen. Det der Ålesund? Eller? Ja.
bara för att liksom se vad som sker här och så sker det liksom inte en dritt. Och så beskriver du det så får du likväl liksom så många nivåer av förståelse av Ålesund och dig själv och Norge in i den texten. Så där du något där är sån ganska sån klassisk exponera sig själv för nya situationer och beskriva dem. Hur viktigt är det? Det för dig? Ja, den Ålesund-texten var den allra första texten jag skrev i dag och tid. Så då fick jag resa till Ålesund och bo på hotell och det var ju väldigt stort. Och jag skulle skriva en lång resereportageserie. Men efter allerede den första texten så fick jag besked om att de trengte mig i redaktionen. Så det var det. Det var blei med den ene turen til Ålesund. Men det som har vært mest produktivt for meg. Ja, men du har også liksom vært sånn, nå skal jeg dra og trene og se hvordan det oppleves. Ja, ja altså plassere seg selv i ubehagelige situasjoner, det det som har vært mest produktivt for meg. Altså, det å være alene. Altså, det var et par tekster der jeg liksom fikk besøk av en venninne. Och det blev dåliga texter. Mm. För det som är ju när en är alena och i en situation där en egentligen inte har så massa han har inte så mycket han skulle han har det att göra. Då kom ganska fort den där tankeströmmen som är en sån form för självtröstande humor. Mm. Och inte bara humor då, men observationsapparatet blir skrudd helt upp. Man blir väldigt hudlös. Det hörs ut som är väldigt dramatisk, men det var ju att sitta på en kafé i Ålesund så det var ju det. Men det är ju att vara liksom men ja, alltså alena och på en liksom rar plats. Det är det som har det är det som får mig till att alltså det är där texten börjar och bobbla. Hos mig och det att bli som lite för förnöjd med sig själv för exempel eller det att få succé och det att syns att ja att den skriver liksom lite för bra skriver bra nog det är lite dräpande för så den där den stämmen som är manisk observerande den vet jag inte om jag når så lätt tillbaka till alltid och den savnar lite. Det alltså den är ju i vart fall till stede i 2017 i vara en skandale. Du må ikke snakke om du får liksom ikke lov til å sitte nå og snakke om deg selv som et slags sånn forlorent talent som var flink når du var ung, det helt hårreisende. Men jeg må sitere en ting fra den aller første da. Hvis du kan gi oss liksom litt innblikk i hvordan du siler hvis i disse kladdebøkene dine hvor du sitter og skriver ned alle slags innfall du får i Ålesund da. Hvordan havner du liksom der at du velger dette partiet? Det tar ikke lang tid før jeg kjenner at de fleste som går forbi i Kongens gate. Men hvor blir det ungdommen? De kan vel ikke alle sitte hjemme og planlegge skolemassakrer? Liksom, hvordan, det kan jo ikke ha vært det første du tenkte på en måte. Hvor mange andre alternativer hadde du for hva ungdommen i Ålesund gjorde? För liksom planlägga skolemassakrar. Hur redigert är detta? Ja, ja väldigt gott spörsmål. Jag vet inte helt. Jag tror nog att det är en sån som bara kommer sån. Men det är absolut också sån att jag kan jobba med en text och så kan jag tänka här manglar det något morsomt. Så ärligt ska jag vara. Och så det är ju sånt du in och morsamt. Då sätter jag av och till in något morsamt, men det är som regel inte så väldigt det är ju självklart det spontana och tullete som är finast. Och det är väldigt massa från de texterna som jag blir uppriktigt charmerad av när jag ser på det idag.
Jeg veldig glad for at jeg har skrevet de, og glad for at en person kan tenke sånn. men noe av det har blitt jobbet fram. Alle tekstene har blitt knadd masse. Veldig masse. Altså, kanskje jeg sitter igjen med 20% av den totale tekstmassen. Hvem liksom det, din første leser til når du har barbert det ned? Nei, jeg meg. Jeg, hvis jeg orker, så leser jeg teksten høyt for meg selv. Ja. Og det jo forferdelig kjedelig, slitsomt, men... Sitter du og ser deg selv i speilet, liksom? Nei, ikke i speilet. Nei. Det får være måte på hvordan det skal... Men, så du tenker på liksom rytme og klang og sånn? Ja, ikke så mye rytme, men det jo opptatt av at det skal flyte godt. Det skal jo være godt språklig, men det det som regel når en har skrevet om en god del ganger. Men når jeg leser en tekst høyt og tenker meg at jeg framfører det for et publikum, så hører jeg meg en gang hva jeg må endre på. Oh, ja. Så det en veldig god metode. Men jeg gjør det for sjelden, så hver gang jeg har opplesing, så må jeg redigere det på, altså, simultant mens jeg står der. Bare, faen, hvorfor har jeg skrevet så kluret det? Og så må jeg liksom... Men det den beste måten å... Og det ikke fordi jeg sånn... Åh, jeg så opptatt av å bli likt av publikum. Det ikke det, men da... Da blir teksten redigert. Da ser en... hører og ser veldig klart hva det som feil. Hva som ikke fungerer. Hva som kokett. Hva som ikke morsomt likevel. Hva som for overdrevet, sånn at det ikke morsomt. Så... Det veldig balansegang det der med altså, humor er jo veldig, det er veldig, skal veldig lite til for å ødelegge det. E.B. White, den amerikanske essayisten, og som er mest kjent for å ha skrevet Stuart Little-bøkene, da. Mm-hmm. Det er barnebøkene om en mus. Han har skrevet et veldig fint essay om humor, der han gjenfortelle at han så på TV en gang en mann som hadde liksom perfeksjonert kunsten å blåse såpebobler. Så han kunne blåse helt sånn utrolig store bobler som han drev å hoppe inn og ut av. Og det utløste bare kvalme hos han, E.B. White, for det var... Og han skrev det i det essayet at humor litt sånn som det, at det tåler ikke for masse som pirking, sånn som en såpebobler, og det tåler ikke å bli blåst for masse opp. Og det altså, det skal bare være noen sånne små... det skal være noen små og helt unødvendige krøller, liksom, i teksten. Da har jeg har et perfekt eksempel. Det var en perfekt overgang til det som jeg ville sitere. Fra en annen av dine litterære inspirasjoner, nemlig Einar Økland, som altså bor rett ved siden av deg i denne lille bygda på Vestlandet, hvor du, som du har forlatt oss for. Og der, du har et langt parti om hvordan Einar Økland baker knekkebrød. Einar Økland kan frambringe et av de mest hatefulle eller avskylysende ansiktsuttrykket jeg vet om. Det dukker opp når han snakker om noe eller noen han ikke liker, og brått kommer dette uttrykket fram på ny når han bøyer seg ned og held opp noe fra skuffen. Augnebryna blir til en stor V midt i panna, og augo brenner av aversjon. «Dette her!» freser han, og held en pakke med kruskakli ut i lufta, langt fra kroppen. «Dette har ødelagt alt!» «Jeg gisper!» Fordi selv har du aldri laget knekkebrød uten en solid nevekruskakli. Men det der lille «jeg gisper», det synes jeg veldig elegant, altså. Altså, hva, men dette sånn du plasserer inn etterpå, eller
Skjønner du at det en komisk situasjon på forhånd? Ja, jeg vet jo at jeg ikke litt sånn gjorde sånn når han holdt opp den pakken med krusk og kli. Så det jo selvfølgelig det bare litteratur, men kontrakten jo at med leseren jo at det sant. Så så en skal, leseren skal kunne tro at jeg og skal kunne synes at det morsomt at jeg gisper i denne episoden. Men ja, vanskelig spørsmål. Ja, nei, ja, men så det der med å jeg ser av og til at noen ganger så blir det overdrevet og da faller alt. Da faller hele teksten fordi det var ikke sant likevel. Og så enkelt det. En kan overdrive. Men en må ikke bryte den kontrakten. Leseren skal skjønne at jeg ikke nødvendigvis gisper, men han skal godta det og synes det morsomt. Og da det greit. Før du flyttet tilbake til Vestlandet, når du bodde her I Østlandet, så snakket du jo om... Jeg skjønte vel at det var ikke meint å vare at jeg skulle være her. Da snakket du jo ofte om at liksom, Østlandet hadde ødelagt det. At på Østlandet så det jo ingen gøyale mennesker. Jeg har aldri sagt det. Jo, dette har du sagt. Jeg lover deg flere her som kan testify til det her. At Østlandet... Ja, jeg har sagt det. Men det med, liksom, du har jo både på en måte frivillig og litt ufrivillig blitt liksom Vestlandets Agnes Ravatn. Men du har også, mener jeg, argumentert for at det en form for liksom, frekkhet som finnes på Vestlandet, og en form for ironi som finnes på Vestlandet, som ikke finnes på Østlandet. At på Østlandet folk mye mer sånn, dirrende I stemmen og inderlige og sårbare og kjedelige. Det jeg faktisk har skrevet, Marte Michelet, det at jeg savner hovedstadens hyggetyrani. Hyggetyrani, ikke sant? For det helt sant at på Østlandet, så når jeg kom som vestlending da I 2000 og... Hva var det da? 7. Så synes jeg det var utrolig uvant og snakket med folk som sa sånn, «Åh, så hyggelig at du kunne komme!» Bare, «Fuck you!» Det synes jeg liksom var ekkelt, at folk sa det på den måten. For jeg visste jo at de ikke mente det. Og liksom første månedene I Oslo, så protesterte liksom med det. Så når de sa sånn, «Åh, tusen takk for sist!» Så sa jeg sånn, «Ja, vær så god!» Og etter hvert så skjønte jeg at... De mente det? Nei, de mente det ikke. Men det var veldig praktisk at de var så hyggelige med hverandre. Det bor masse folk I Oslo. Vi alle kjente med at ting går, glir litt lett. Så den der oljehyggen som det I å si så hyggelig, det var veldig praktisk. Og jeg merket oftere og oftere at det var, hvis jeg liksom protesterte på det, så var det akkurat som om det kom liksom en regissør som bare, kutt! Vi må ta det igjen. Og så, du, det ikke meningen at vi skal legge merke til deg, du bare statist. Sånn føltes det når jeg liksom skulle protestere og veldig heroisk på den falske hyggen. Og nå når jeg har flyttet tilbake til Vestlandet, så gremmer seg over hvor lite hyggelige folk med hverandre. Og jeg synes at det helt latterlig hvordan vi holder hverandre nede, og ingenting stort, og ingenting alvorlig, ingenting for... altså, ingenting for stort å le av. Sånn, hei, her kommer jeg hjem fra sykehuset med min nye baby. Ja, ja, det var løy... Ja. Bare sånn, bare drit hele tiden. Og det synes jeg helt patetisk. Faktisk, sier det ikke nå, bare fordi jeg sitter her I fritt ord og smisk. Men jeg ser den siden ved Vestlandet, og synes at det pinlig, veldig barnslig.
Men ok, en annen... Hovedstaden applauderer selvfølgelig, vet du. Men, et annet sånn sterkt vestlandselement som man kan påstå at finnes I din humor, det jo det sterke innslaget av skam. Altså, for eksempel, når du begynner å trene, så det fordi du har sett Max Manus-filmen og skammer deg over at du ikke krigshelt. Altså, det på en måte sånn... De nivåer av skam og strenghet som faktisk veldig gjennomgående i alt du skriver om, så det jo liksom en sånn... Du veldig streng med deg selv, altså. Nei, det synes jeg faktisk ikke. Tvert imot. Nei, det synes jeg faktisk ikke. Neste spørsmål. Men finnes det en vestlandshumor? Bare nå misser jeg litt den tråden. Finnes det en egen vestlandshumor? Ja, til en viss grad så tror jeg det gjør det. Og hva karakteriserer den? Jeg tror at den karakterisert av at den holder seg selv nede. Det tror jeg. Den veldig, altså, den en sånn blanding av understatements og... en sånn blanding av, rar blanding av selvforakt og selvironi og det finnes jo sånn forskjellige mer og mindre gode teorier på hvorfor det sånn, blant annet at Vinje, jeg klarer ikke å sitere det helt fra minne, men Åsmund Olavs og Vinje skriver noe om som vestlendingen om at han går rundt I fjellet, og det bratt og jævlig og stygt vær, og da går han som rundt og trøster seg selv på en sånn beisk måte som resulterer I løgi, altså latter og vidd, tror jeg, og bondefulhed. Mm-hmm. Altså en sånn måte å være stygg med seg selv og med andre på. Mm. Som jeg når jeg, første gang jeg las det, synes det var veldig, egentlig veldig treffende. Du snakker om nedrakkingsglede. Ja, nedrakkingsglede, det ja. Mm. Hva nedrakkingsglede? Det sier seg kanskje selv, men hvordan arter det seg for deg da? Nei, det jo det å stikke hål på det som oppblåst og svulstig og pompøst og liksom det falske følgeriet, det tror jeg en ting det altså når jeg skriver om Kant for eksempel så jo herregud han jo en filosof som jeg vet utrolig lite om men jeg vet bare at han jo veldig stor og da det liksom det naturlige, da jo bare å skrive masse hetsande ting om hans filosofi. Ikke sånn for å beskytte. Altså, det jo et element av sånn panser der da, som det litt både og. Det bra hvis det blir morsomt, men hvis en går rundt og rakker ned på andre fordi en så veldig redd for å bli tatt selv, så det jo bare trist. Så nedrakkingen må I en eller annen formel ramme en selv først også seg selv. Seg selv og så de neste. Ja. Mm. Først må du drukne deg selv før du drukner de andre. Men det en ganske sånn fin balansegang mellom selvironi og selvforakt som på en måte ubehagelig å lese. Altså Det ikke helt enkelt, liksom. Det ofte sånn I de der kladdebøkene dine at du går for langt, og så må du på en måte dra det litt inn igjen, fordi det blir for nådeløst mot deg selv, eller for utleverende? Nei, altså, så masse selvforakt har jeg faktisk ikke. Men du skriver for eksempel om deg selv, da, at manglende gjennomføringskraft, det mitt varemerke. Det liksom ja, og det helt hårreisende påstand fra en veldig ung person som har skrevet masse bøker og også hatt en blogg om dag og tid. Liksom, du har kjempesterk gjennomføringskraft. Så jeg mener det at du veldig streng med deg selv.
Ja, men det får du bare mena. Men altså selvironi jo også en måte å vise overfor seg selv og eventuelt omverdenen at jeg vet hvordan jeg ser ut, så du trenger ikke å erte meg for at jeg har stygt hår, for jeg vet det. Altså, det, som, det en litt sånn litt helgardering. En måte å gjøre seg litt uangripelig på, liksom i sin sånn ja, som tristeste forstand, men den også en måte å altså Vinje igjen da, for han overraskende, det jo nesten ingenting som overrasker med han, men han veldig god på å sette ord på de der doble følelsene som en har for seg selv. Og han han skriver at han vil ikke vise fram sine sår med mindre det samtidig også kan være en seierssang. Så det noe sånn hvis en bare skal skrive om hvor fælt en har det, så blir det litt det kan sikkert være sterkt, men det blir også litt sånn ja, men hva mer? Men jeg hvis en kan altså, det å skrive jo en måte å trøste seg selv på veldig ofte, sånn opplever jeg forlegger det når jeg altså, det, noe som var veldig overraskende den dagen jeg fikk beskjed om at jeg hadde kreft som kom helt ut av det blå og var jo selvfølgelig veldig sjokkerende da begynte jeg å skrive med en gang altså, ikke sånn at jeg nå skal jeg skrive liksom, men da kom det endelig litteratur igjen etter noen år, synes jeg, med liksom sånn halvkjip tørke, så kom det plutselig bra setninger. Og det som var så rart, var at de var nesten alle sammen morsomme. Og ikke sånn, ikke sånn krampaktig, sånn ha-ha-ha-ha-ha. Ikke sånn, men mer en form for altså når jeg sier humor, så høres det jo dumt ut. Det ikke mot i brøstet, eller Frank Løke-humor, men mer enn, altså, selvtrøst, som egentlig en beskjed fra hjernen din om at dette tåler du. Dette har du kontroll på. Altså, det ikke fortrenging, ikke noen sånn ja, det ikke fortrenging eller at en ikke tør å gå inn i det vonde, men det jo ta det vonde og vise det fram for seg selv og se at det, ja, jeg tør å ta i det og jeg kan til og med le av det eller, og det som var at det var så utrolig lindrande. Og det var på et tidspunkt der jeg ikke visste noen ting annet enn at jeg hadde kreft. Jeg ante ikke om det var altså, da hadde jeg skal ikke lang historie, men da visste jeg at jeg hadde gått med det veldig lenge, fordi jeg var til utredning for lenge siden, og hadde vært for lenge siden. Og det var bare en godartersvulst liksom, men det var det ikke. Så det kunne for, den hadde hatt god tid til å spre seg for eksempel. Så da visste jeg ingenting i en veke. Og jeg skrev altså bare sånne setninger, men det var så lindrende. Og jeg har alltid, altså når en, det jeg, kjenner, det jeg har vært kjent for jo at jeg morsom, at jeg skriver humoristiske bøker. Og så det da ofte sånn, ikke like flott som å skrive alvorlige bøker. Det får jo alle, altså det jo liksom noe som humorister klager seg over. Men vårt S-hjerme er liksom å si sånn, ja, men du vet jo det at humor og alvor, det to sider av samme sak. Og så, når en tenker seg om, så, ja, det egentlig det?
jeg vet ikke, men ja, det er veldig flott å si. Men da, og humor og alvor I en side forsterkende, og masse sånne flotte ting for å på en måte opphøye den tarvelige bare humoren. Men da merket jeg, når jeg var I mitt livs alvor, at det var to sider av samme sak. Stig Settervaken skrev en sånn kjempefin tekst om humor. Der han skrev at komikk vrengt sorg. Og det jo sånn, og det var jo en gavepakke til alle disse humoristerne som prøver, eller som har så lyst at det skal være noe mer enn bare humor. Og det hørtes flott ut, vrengt sorg liksom. Men det kan faktisk være det. Det ikke alltid det, men det kan faktisk være det. Og så skriver jeg litt om kirkegård I den, eller ikke litt, halve boken handler om kirkegård. Og han skrev jo magisteravhandling om begrepet ironi. Den har jeg ikke lest. Men han skriver, I noen senere verk så skriver han om forskjellen på ironi og humor. Altså det han mener som ekte humor versus ironi. Og jeg klarer ikke å formulere det helt sånn som det skal være, men for kirkegård så må ekte humor ha et sterkt element av altså empati og og ja, medlidenhet. Det veldig sterkt element av medlidenhet. Og I dette tilfellet mitt da, altså selvmedlidenhet, men på en måte på en god selvmedlidenhet. Så det skikkelig fint å høre det her. At det sånn det var for deg. Det veldig, veldig fint å høre. Ja, det var veldig fint. Det ikke sånn at jeg kommer til å bruke det nødvendigvis det jeg skrev til Norge. Og det bare noen setninger, liksom. Men det var så fint å se at når det virkelig oi, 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 der smalte, da var det likevel det som jeg på en måte alltid hadde hatt lyst til å løfte opp, men på veldig siktende grunnlag. Det var faktisk medisin, nesten. Nå snakker du som om det kjempemange I Norge som skriver humoristisk, men du har kanskje fått med deg at hovedstadspressen har slått alarm om at det ikke noen gøyale bøker I Norge. I Aftenposten har det vært en serie nå om at, jo, at norske forfattere dørgende kjedelige og bare skriver om sine egne identitetskonflikter. Hva syns du? Syns du det mye gøyale? Ja, det jo feil, men det veldig mange. Det litt rart å lese bøker der det bare alvor. Og det vel det kanskje han, altså Preben Jordal da, kritisere. Jeg har faktisk ikke helt lest det, eller jeg husker ikke helt hvordan han formulerte seg, men det jo hevet over all tvil at det veldig mange bra forfattere som skriver humoristisk. Det veldig det ingen mangel på det. Men bare, altså en bok med bare humor, det jo helt pyton. Og en bok med bare dønn alvor. Så humor jo på en måte det en måte å signalisere at en også I stand til å vurdere situasjonen utenfra. Så det handler om å ta et steg tilbake og se enten seg selv eller situasjonen sin. Så det en evaluering. Og når det bare alvor, det liksom altså, rart å snakke om humor og alvor som to. Ja, hva det? Men det nok litt det kan bli litt hjelpeløst. Men så, eller, da har det på, da
kan det være at det mangler en slags intellektuell overbygning, mener jeg. Men jeg orker ikke å lese humoristiske bøker selv, hvis det ikke... Jeg har aldri sett en komedie frivillig. Jeg har aldri kjøpt en morsom bok. Men jeg har veldig lyst til å lese gode bøker som også er morsomme, hvis du skjønner. Jeg skjønner. Men du har også, du har ikke bare skrevet gøy, du har jo også skrevet den veldig liksom, spennende, mørke og alvorlige fugletribunalet. Men det er skjønnlitteratur, det har vi ikke lov å. Det er Voldemort i dette huset. Ja, det er sant. Det er sant. Romaner, og for noe tull, det er jo bare oppdiktet. Men ikke det litt gøy at når du, liksom, når du får finne på hva du vil, da blir du veldig alvorlig? Ja, og det... Ja, det er morsomt. Men den boken, når jeg begynte å skrive den, så var det som en slags forviklingskomedie. Altså, det var en humoristisk... Det var det det begynte med? Ja, faktisk. Og så morsomt, en dame som tar seg jobb som gartner, men hun kan jo ingenting om blomster. Altså, det var... Men så tok det en slags mørkere retning. Og den var, det var masse humor der. Men der var tilfellet med den boken var at humoren, som humor jo også kan gjøre da, er å ta brodden av det alvoret som tjent med å være der. Så der måtte jeg faktisk gå litt med pinsett i de forskjellige redigeringsrundene for å ta vekk det som... Altså når en har skrevet noe morsomt, så blir en jo så glad... Så har, det er veldig vondt å ta det vekk. For jeg vet at jeg kan ikke bruke det til noe annet heller. Nå er det bare vekk. Det kom, og så må en bare... Og sånn er det å skrive. Men det måtte ut, fordi den historien tok en retning som var tjent med å være mørk. En kan ikke... Altså humor kan jo også rive teppet under det som en har bygd opp. Jeg vil ikke skrive en spennende thriller, og så til slutt så bare, for å tulla! Ja, humor kan av og til forsterke alvoret, og motsatt, men det kan også absolutt ikke gjøre det. Vi skal slippe til spørsmål fra salen også. Nå har vi snakket snart en time, altså. Så da er det egentlig bare å melde seg på, eller hur, Kristine? De kan komme og låne denne mikrofonen. Den skikkelig tung. Den ikke veldig tung? Jeg har fått senebetennelse. Jeg har fått senebetennelse. Nei da. Den var ikke så tung. Har dere helt prestasjonsangst? Hørte dere ikke å spørre om noen ting? Hege Ulstein, du tør. Som tidligere mentor... Ellers kan du si sånn her, jeg har ikke egentlig et spørsmål. Det mer en kommentar. Det også lov. Har Ingvar Mo betydd noe for deg? Hvem er Ingvar? Ja, han en forfatter som kommer fra min nabobygd. Jeg har jo lest han. Det var jo den første forfatteren jeg visste om omtrent. Men jeg kan vel nesten ikke si at han har... Det er ikke en forfatter jeg har forholdt meg så veldig aktivt til. Nei, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg synes han har masse fint. Men du er jo også et løkterstolpefrø. Ja, takk for det. En ting vi ikke har snakket om i det hele tatt, det er hva som er den riktige pennen. Altså fordi de av dere som ikke kjenner til Agnes forfatterskap, dere vet ikke hvor opptatt hun av liksom, papir og penner, og hvilke penner som dårlige og hvilke penner som bra, og også om forskning som viser at man blir smart, man skriver smartere og bedre, fordi du aktiviserer begge hjernealdelene, eller hvordan det der? Ja, eller en blir ikke nødvendigvis smartere, men teorien bak dette at når du skriver på tastatur, så er det en repetitativ handling. Altså du trykker ned en tast, det du gjør. Mens når du skriver, når du former bokstaver,
så jo hver enkelt bokstav unik, og det aktiviserer større deler av hjernen. Visst nok, da. Blant annet at du involverer mer den høyre hjerneavdelen, som jo jo den, den mer intuitive og kreative hjernehalvdelen. Så etter noen år som journalist, der jeg satt på et kontor og hadde fått en datamaskin, og ikke skjønte hvorfor jeg ikke syntes det var noe kjekt å skrive, og plutselig husket at men jeg skrev jo egentlig for hånd, jeg. Og så gikk tilbake til det. Så fikk jeg en veldig klar opplevelse av at ideene og assosiasjonene og tankene kommer lettere. Og i dag så veksler jeg veldig. Sånn, altså jeg skriver på datamaskin, faktisk. Men jeg, når det stopper opp, så pleier jeg ofte å skrive for hånd. Og så kom en lettere inn i et sånt, en kan komme lettere inn i den veldig attraktive flytsonen da, når en skriver for hånd. Jeg husker jeg snakket med deg om dette når jeg stod helt fast selv i et skriveprosjekt som jeg hadde, og du sa at du må bare prøve, liksom. Bare prøv. Og så svetter jeg så mye på hendene. sånn at det ble liksom, altså det skjønner du, det bare papiret gikk liksom litt i oppløsning, og det ble bare kjempedårlig. Og så det funket ikke for meg. Men hvis det unge, liksom, aspirerende forfattere som sitter her i salen i dag, som har veldig lyst til å skrive enten essay eller roman, eller hva det vil være, hvordan vil du liksom, hva er dine, gi dem tre triks da. Tre ting du liksom vil anbefale dem fra din metode. Ja, det første er jo bare å orientere seg ut ifra sin egen entusiasme. Ellers så blir det tungt. Så det er jo det opplagte første. Hvordan da? Skriv om det du er interessert i. Bryr deg om. Det du er nysgjerrig på. Det var ganger, det var tidvis litt sånn i dag og tid at det ble litt for masse sånn Agnes gjør ting hun ikke kan aktig, litt sånn samtidig som mange andre også, det ble liksom litt masse sånn at en liksom skulle plassere seg inn i situasjoner som en ikke mestret, og det var veldig morsomt og, men en del av det sprang ut da, fra at jeg faktisk var nysgjerrig på ja, for eksempel politikk da. Nysgjerrig på politikk høres ut som en kommer fra Mars. Jeg har alltid vært interessert i politikk, men jeg synes det er vanskelig med NOU-er. Men så det å skrive om det en er nysgjerrig på er jo et litt opplagt, men samtidig å ikke skrive om det som du tror folk har lyst til å lese om, men det du har lyst til å lese om. For folk er ikke så veldig forskjellige. To råd til. Du kan ta det der med skriv for hånd, det greit. Det kan få vente litt. Ja, og skrive for hånd er faktisk for mange så kan det være en aha-opplevelse. Det tredje er jo ikke tro. Altså, en kan få veldig mange forestillinger om hvordan lesere er når en skriver. Det er veldig, det er masse god mat for selvkritikken. At en er redd for å skrive noe som er dumt, eller selvsagt, eller dårlig, eller teit. Eller. Men det min erfaring er igjen at hvis jeg når jeg ikke vet, når jeg synes jeg har et kunnskapshål, så er det ganske trygt å anta at mange andre også har det. Og kanskje det er noen som bare går til, det er kanskje mange som bare går og venter på at noen skal forklare det. Så
og 3,5 ja, råd. Veldig bra. Ikke prøv å imponere. Jeg ser, altså, prøv å skrive bra og interessant og skikkelig og godt og grundig for all del. Men ikke prøv å imponere på den måten. Ikke prøv å gjøre deg smartere enn du. Det nesten ingenting som mer ubehagelig enn å lese ting som jeg skrev når jeg var yngre. Og der jeg veldig tydelig late som jeg så, ja, dette vet jeg jo, og så vet jeg at jeg egentlig ikke vet det. Og det blir ikke noe, det for det første lett å gjennomskue. Og, så jeg skal ikke være så redd for å ta det på sin kappe og drive litt folkeopplysning. For det ikke sånn at folk går rundt og vet alt mulig, faktisk. Mange vet masse, men ingen vet. Det ikke sikkert det så mange som vet om akkurat det som du har, hvordan tenker deg å skrive om. Tror du man må være morsom på en måte som person sånn, i virkeligheten for å skrive morsomt? Nei, det må en ikke. Har du noe eksempel på det? Folk som liksom meg? Dørg. Nei, det veldig mange, mange som blir veldig skuffet når de treffer meg. Det sant, men det har litt, kanskje litt mer med personkjemi å gjøre. Det noen som veldig, har sagt det rett? Det veldig mange som får meg til å bli veldig lite morsom. Men, og det veldig kjekt å treffe andre som jeg blir morsom av. Men, om men la oss si det sitter noen her som liksom bare, jeg har så lyst til å skrive morsomt, men jeg en så kjedelig person, så det kommer ikke til å gå. Hvordan skal de finne ut om de morsomme eller ikke? Jeg jo fristet til å si at hvis du lurer på hvis du lurer veldig på om du morsom eller ei, så du nok ikke det. Men jeg kjenner mange som ikke morsomme, men som jeg liker veldig godt. Altså, bare som trøst. Espen Håvardsholm for eksempel. Er han gøy? Du morsom, Espen Håvardsholm? Er det sånn er det. Den ikke lyd på, men det lyd. Ja. Ja, nei, altså jeg må si at jeg har alltid vært en stor fan. Fra jeg leste deg første gang i Dag og Tid, og til jeg møtte deg, tror jeg, første gang da Einar Økland i Litteraturhuset skulle feire at han, det var 50 år siden han utga sin første bok, så skulle Agnes Ravatn sitte der hvor du sitter nå, Marte, og intervjue Einar om hans liv. Veldig lett. Og det førte da til at Agnes fikk anledning til å stille et spørsmål, og så svarte Einar, sånn at jeg ble mer og mer nervøs for hvordan skal dette gå for Agnes Ravatns selvfølelse, at han overtar hele showet. Altså, jeg tror han svarte på det første spørsmålet med innskudd i 25 minutter, men du fikk ikke nervesanbrudd, men greide å stille da et oppfølgingsspørsmål. Og så var de 45 minuttene over. Og sånn har det ikke gått i dag. Dere har balansert hverandre godt da. Ja. Jeg skulle også komme med et spørsmål, skjønner jeg det. Og mitt spørsmål er veldig enkelt. Og det er at jeg har hørt at det er minst to av dine tidligere lærere som mener å ha oppdaget deg for litteraturen. Og en av dem husker jeg, det nemlig Liv Marit Økland, som du da må ha hatt som lærer. Som jeg kjenner godt, og som jeg skjønner at jeg har vært en veldig god lærer. Men jeg har glemt den andre her, så det kan jeg spørre om. En annen lærer som har betydd noe for deg, som jeg mener du har truffet, som jeg har glemt navnet til. Ok, ja. Nå, jeg vet ikke, for jeg synes alle mine, jeg har vært velsignet med bare gode norsklærere fra første klasse. Jeg vet at dette ikke et norsklærerseminar, så det faktisk sant. Jeg har hatt veldig gode norsklærere. Det kan ha vært mor til Selma Lønning Åre, Kari Lønning Åre, fantastisk formidler. Og det var hun som sa til meg, altså etter videregående, da, jeg hadde hun som norsklærer i 3. klasse, og så snakket jeg med henne om den på
følgende sommeren, og så sa hun sånn, ja, hva skal du gjøre nå da, Agnes? Og så, nei, jeg vet ikke helt om jeg tror jeg er jo så interessert i litteratur, så jeg har jo veldig lyst til å kanskje prøve å bli bokomslagdesigner. Og så gjorde hun bare sånn, du skal bli forfatter. Og det var jo veldig kjekt at jeg som faktisk var mor til en ekte forfatter, sa det. Så hun var absolutt veldig viktig for meg. Kanskje avgjørende, det, jeg vet ikke. Har du puslet noe med bokomslagdesign? Nei, det har ikke blitt det. Det var veldig vanskelig, det der Adobe-programmet. Det så utrolig masse muligheter og veldig masse å sette seg inn i. Så nei. Paint er jeg veldig god på, derimot. Nå vil Hege Ulstein si noe. Jeg har fått litt tid til å tenke litt nå. Fordi, savner du ikke Oslo kjempe mye når du kommer tilbake hit nå? Jo, akkurat nå så gjør jeg det. Er det ikke noen sjans for at vi liksom får deg tilbake? Nei. Ja, jeg... Jo da. Jeg skal jo aldri... Aldri si aldri. Siden vi snakker om metode og arbeid og sånn, så tenkte jeg, så vidt jeg vet hvertfall, så har du holdt deg ganske mye unna Facebook, Twitter, sosiale medier, og at du tok et aktivt valg når det gjelder det for noen år siden. Og det hadde vært moro å høre litt hva du tenker om det nå, hvis det stemmer at du fortsatt på en måte er inne i det klostret. Og en annen ting som jeg også lurer litt på, du skriver jo, du er jo i min bok en av de beste sakprosaforfatterne vi har her i landet, selv om du ikke bor i Oslo. Men likevel så skriver du essays og sakprosa på en måte som, altså det er ikke sånn at du ikke på en måte går inn i viktige problemstillinger og samfunnsspørsmål, men som vi jo oppdaget da vi holdt på med denne politikkserien, så har du en eller annen slags vegring for å kaste deg inn i veldig sånne hyperaktuelle samfunnsdebatter og de spørsmålene som vi kanskje driver og som vi holder på med på Facebook og sånn bak din rygg da. Så jeg lurer på, er det et aktivt valg? Er det noe du bevisst holder deg unna? Eller er det en type tematikk som du tenker at du kan dumpe bort det på et eller annet tidspunkt? Det var to veldig gode spørsmål. Jeg tror jeg tar det siste spørsmålet først, for det er vanskeligast å svare på. For du har helt rett, og det er kanskje en sånn det er nok en liten akilleshæl hos meg at jeg går litt i en litt vel stor bue rundt det som virkelig brenner. Og det sier jeg ikke for å være selvkritisk, det vet jeg er sant. Men jeg tror at grunnen til det er at det er jo så vanskelig å vite hva en skal mene for det første. Altså, hvis vi tar politikk da. Jeg las nettopp at en som skrev at han trodde nok at forfattere kanskje i større grad enn andre, altså skjønnlitterære forfattere har jo den evnen eller talentet for å gå inn i ulike folk sine hover. Altså, med vekslene heller, men en har kanskje en større innlevelsesevne enn andre. Og det gjør også at en kan, eller en prøver i hvert fall det. Så en kan på en måte forstå veldig mange ulike synspunkt, eller handlinger, eller vurderinger, som kanskje, altså, de er kanskje dårlige, men jeg kan kanskje likevel forstå dem. Og sånn har jeg det med politikk, og at det er veldig sjelden jeg ser som en debatt mellom en arbeiderpartipolitiker og en høyrepolitiker, der jeg er helt sånn
rivruskande uenig med den ene eller andre parten. Som regel så det jo sånn at begge sider har veldig gode argument. Altså, sykelønn, ja, det jo kjempevanskelig, og de mener det, og de mener det. Jeg vet ikke hva de mener. Men en ser jo at begge har gode argument. Det ok, i går på Dagsnytt 18 så var det sånn, og den siste saken, pole dancing kurs for barn. Ja, ok, det synes jeg ikke var så, en så veldig vanskelig sak å ta stilling til. Men som regel så har motparten, eller motstanderen, har en ganske god sak, faktisk. Og i god litteratur, det klassiske jo at du har en protagonist og en antagonist. Og hvis altså, så du har en hovedrolle, eller en hovedperson, og så har du motkreftene og motstanderne. Og hvis motstanderen har helt åpenbart en veldig dårlig sak, så blir det en dårlig bok. Det jo den kampen som gjør ofte en historie interessant, der en ikke helt vet hva som den rette plassen å lande ned på. Så i aktuelle politiske tema da, synes det veldig vanskelig. Jeg vet at jeg står på venstre side i de fleste spørsmål, men gjør ikke alle partier det? Neida. Men det det noe så dumt, ja. Men jeg synes det kjempevanskelig. Men kan jeg bare skyte oppfølgingsspørsmål? Men min eller det ikke nødvendigvis min favorittsyssel, men veldig ofte så tenker liksom at jeg i debatt med noen da. Ja, tenker meg at jeg i Dagsnytt 18. For du hører liksom, veldig mye på Dagsnytt 18. Ja, det er det som mitt sosiale medium. og det jo et veldig godt valg da, når jeg først er. Men og jeg tenker for eksempel at jeg i debatt med Stefan Heggelund eller noe sånt da. Da konsekvent så klarer jeg å dikte opp bedre argument til han enn til meg selv. Så jeg taper alle debatterne, selv om de bare foregår i mitt eget hoved, og jeg egentlig mest enig med meg selv. Så det der å sette seg inn i andres synspunkt, det kompliserer alt. Men jeg så som en bru over til det første spørsmålet litt, som handler om ja, beklager at jeg har fri til deg. Det greit. Når jeg skulle reise her i dag, så tok jeg med meg en gammel notatbok for det alltid, jeg skal alltid ha noe å skrive på. Så jeg hadde en uutskrevet notatbok som jeg tok med meg i vesko. Så la seg litt i den på flyet. Og da så jeg, og den viste seg å være fra 2008 eller noe sånt, så stod det sånn ja, fascisme som ideologi eller styreform, det støtter jeg jo virkelig ikke, men fascisme som liksom, som indre, altså det å kunne ha en veldig, veldig sterk leder som sier, som kunne si sånn, nei, nå skal vi ikke google kan hunder le, nå skal vi holde på med det som vi faktisk holder på med. Hadde jeg skrevet, det hadde vært en veldig stor fordel. Så det som fascisme som intern styreform for jeg hadde jo veldig sånn prokrastineringsproblem i veldig mange år, som gjorde at jeg blant annet kutta ut sosiale medier. Og det jo sånn som jeg ikke har savnet noe særlig. Altså jeg har faktisk ikke savnet det. Men jeg vet jo at det foregår veldig mange gode debatter der som hadde vært nyttig for meg og faktisk lest i forbindelse med det. Andre spørsmål litt igjen, men det har vært produktivt. For meg så har det vært veldig produktivt å skjerme seg mest mulig. Og det dreier seg ikke om å skjerme seg for inntrykk eller at det er bare en sånn solipsisme og jeg skal bare suge alt av eget bryst, men jeg har vært veldig målrettet med å blokkere ut
det som åpenbart bare er distraksjoner, fordi en synes at det en holder på med kjedelig eller vanskelig eller tungt. Og det synes jeg har vært det har vært veldig godt å få en slags kontroll over det. Så jeg har en helt jeg har en veldig sånn harmonisk arbeidshverdag I dag sammenlignet med før. Men ikke så harmonisk at jeg har tenkt å gå tilbake igjen til jeg vet hvordan jeg selv er, så det skal bare liksom et klikk og du er hekta. Et klikk og jeg er hekta igjen. Mm. Men og det første du går til da, det vg.no en eller annen grunn. Det liksom din verste addict. Nei, ja, jeg har så dårlig internettfantasi, så når jeg liksom, å nei, nå tar meg en liten pause, så det jo vg.no. Men ja, nei, det Men det noe ved sosiale medier du savner? Eller det på en måte bare sånn good riddance? Det som jeg virkelig savner, det som var veldig utrolig nyttig, det var at jeg kanskje jeg trodde at ja, han jo sikkert veldig intelligent, han jo professor, og hun jo veldig fornuftig sikkert, for hun jo også professor. Altså, og så kom hun på Facebook. Å, herregud, hva i alle dager. Veldig nyttig, og for det blir jo sånn at folk har autoritet utifra titel og rykte, og det jo så hva folk med posisjoner for skattebetalere sine penger, hva slags tanker de gjorde seg, var jo veldig altså ekstremt nyttig. Nå har jeg ikke kontroll på folk. Nå er jeg tilbake til å tro at folk er intelligente, og nikke til det de sier på Dagsentaten. Men har mannen din, Håvard, har han Facebook-konto som du liksom innimellom sniker deg? Nei, han hadde, men og jeg sneik meg da, men det skapte faktisk ikke noe sterkt ønske om å være tilbake. Mm. Jeg hadde et oppfølgingsspørsmål på Hege Ulfsen sitt spørsmål om å ta stilling, fordi du jo opptatt av det, mye av det du skriver, at du har vansker med å ta stilling. Men synes du selv innerst inne at du litt feig, som ikke liksom klarere går ut og har en sterk mening om hvor du lander på en side? Ja, men jeg tror ikke det handler om feighet. Det handler bare om at dette et felt som komplisert, og her har jeg ingen autoritet. Eller det ville kreve et liv med som selvstudium for å altså i de ekstreme tilfellene da, men å sette seg inn i altså, hva som faktisk er best. Hva er best her? Jeg synes med rette ikke at jeg kan mene noe veldig basant om det. Dette gjelder selvfølgelig ikke alle saker. Men jeg husker jo at det som utløste de to eller tre ganske lange artikkelseriene som jeg skrev om politikk, det var jo utløst av terrorangrepet i 2011. For da følte jeg meg feig. Hvorfor har jeg aldri på en måte tørt å si skikkelig høyt hva jeg mener? Var en veldig sterk reaksjon da, og jeg meldte meg inn i et parti og mente liksom at nå er det på tide å ta til motmæle, sånn, men mot hva? og det var derfor jeg også ville sette meg mer inn i politikk, men det ble jo ikke noe lettere. Jeg lærte masse om det, men jeg synes jo tvert imot at det ble enda vanskeligere å ta stilling.
det var egentlig ut fra min liksom hypotese om at veldig mye av det du driver med egentlig har drevet en veldig sånn streng indre, du har jo den indre fascisten, den har liksom flyttet inn, og at, det mye, at mye av det du som driver deg en slags skamfølelse, og det bekrefter du faktisk nå, men vi får diskutere det mer etterpå. Et spørsmål bakerst I salen, og så blir det det siste. Om sjangevalg. Og siden du behersker begge sjangrene så usedvanlig bra, for å si det forsiktig, så har jeg spørsmål. Når du får en god idé du får lyst å skrive om, hva det som gjør at du velger skjønnlitteratur eller sakprosa? Ja, det var et vanskelig spørsmål. Jeg tror det handler om ja, hva handler det om? Det jo to veldig ulike måter å utforske et emne på. Det ikke alltid at det et emne som utløser skjønnlitteratur, men det som regel et emne som utløser sakprosa. Med skjønnlitteratur så kan det vær bare et bilde eller en episode eller en situasjon som jeg synes virker fruktbar. Mens når, I all den sakprosaen jeg har skrevet, tror jeg, så har det vært initiert av et ønske om å, altså, av og til så har det vært liksom, en slags mulighet for selvstudium, og andre ganger mer at jeg har lyst til å skrive I egenform, på en annen måte enn på en, I skjønnlitterær form. Når jeg skulle, altså, den boken som kom I fjor da, som heter Verre en skandale, skulle jo egentlig være en, et veldig stort og langt portrettintervju med Einar Økland. Og som dere kanskje fikk et lite innblikk eller inntrykk av fra Espen Håvardsholm sin kommentar I sted, så snakker han veldig masse. Så det kunne ha blitt en veldig lang bok, og det var det I ferd med å bli. Men så det, jeg intervjuet han samtidig som jeg også hadde flyttet på landet. Og da hadde jeg skiftet miljø. Og jeg hadde skiftet altså, livssituasjon på mange måter. Og det var... Det gikk noen, bare noen dager, og så begynte det å boble sånn intenst av lyst til å skrive om det jeg opplevde når jeg... Jeg hadde flyttet på landet. Og all min sakprosa skrevet I som person, veldig personlige essays, altså mer enn som det jo en veldig form for subjektiv sakprosa. Der det et veldig sterkt jeg, en veldig sterk jeg-forteller. Så de gangene jeg på en måte eller de gangene jeg har skrevet prøvd å skrive skjønnlitteratur og tenkt sånn å herregud, nå bare gir jeg opp alt nå vil jeg også skrive selvbiografisk skjønnlitteratur sånn som alle andre som bare opptatt av seg selv så har jeg liksom fortet meg over I sakprosa og late som jeg skriver liksom, som, personlig sakprosa om en sak, I stedet for jeg synes at det for masse. Jeg synes det for masse selvbiografi I skjønnlitteraturen.
samtidig som jeg forstår veldig godt behovet eller trangen til å skrive om seg selv. Så jeg har liksom lurt meg over i sak prosasjangeren når jeg har hatt det behovet. Helt til slutt, Agnes, hva det vi kommer til å få mer av da? Liksom, det, kommer du til å fortsette å skrive essayer, eller det romaner du kommer til å fokusere på? Begge deler, håper jeg. Akkurat nå prøver jeg å skrive en ny roman, men det beste har vært å kunne dykke inn i så drive et form for vekselbruk. Det kan ha vært sånn gjensidig fruktbart. Tusen takk for at du kom hit i kveld, og tusen takk til det herlige publikummet. Takk for at jeg fikk komme.